Ganz ernst. Ingenting. Ja. Ingenting ernst. Allt er bare dritt. Det ergt. Hva er ergt? Sikkert Ingenting. i din verden, i hvert fall. For øyeblikket. I hvert fall kan spille, kanskje. Hvordan er Kanskje i hvert fall at du kan spille, eneste. det? Ja. Det ergt at jeg kan spille, ja. Jeg har fått mye kule bilder på den brua her, tror jeg. Faen, man kan gjøre med litt roligere utseende på denne bilen her. Med S-en for eksempel. Alt ser jo bra ut, og alt blir, men det er liksom... Det er jævlig luftinntak, man kan dampe seg litt med. Skulle heller ha SL 65 Black Series i stedet for. Ser litt mer grummere ut med skjermutbredning og sånn. Går nok for jævla godt. Hva kom til deg? Hvor er han i verden? Ut for New York, tror jeg. Ja. Nå er inne i plassen. Vi har gjort det plass å kjøpe, egentlig. Overalt. Ja, min veie. Fy faen, jeg er så faen med toett. Så har jeg et klokka på spillet. Faen, ikke nart det selv, jeg nart. Nei, det er noen plasser det er litt artig. Ja da. Mett inn i byen, vi kan kjøre mett inn i byen. Prøv å få dreft og sånn her. Reise. Skal vi se. Ja! Her kommer jeg. Mett i skøven. Rett inn i deg. Prøv igjen. How the fuck did that happen? Under meg. Faen, hva skjer? Hva er det? Hvor er det? Skal du... Jeg tenkte jeg skulle kjøre inn til byen, men... Where the fuck are you, man? Hvor faen kjøpte du den her? Akkurat nå. Hva? Jeg har brukt 250 kroner på de penger. Hva? Jeg kjøpte den til den.
Ja, du är. Ja då, här var du. Jag vet inte hur du var när jag slog matte på tävlen. Spännande. Du har hållit på mig. Nej, jag har inte kört. Jag har 40. Ja. All zombies will chase you for 10 seconds. Jag är ännu inte på zombies, eh?